President, la meg begynne med å gratulere finansministeren med dagen. 44 år, det er ikke så verst. Et av de viktigste rammevilkårene Norge har for næringslivet, det er politisk stabilitet. Vi kan diskutere nivået på ulike skatter, men fundamentale endringer i innretning på skattene eller innføring av helt nye skatter, det skjer gjennom brede prosesser. Dette bryter regjeringen nå med. Noen skatteendringer har tilbakevirkende kraft, andre trer i kraft i det de annonseres på en pressekonferanse, men har fortsatt ikke blitt sendt på høring engang. Investorer vurderer nå å vekte seg ned i Norge, og hvis de skal stille med prosjektfinansiering for selskaper som ikke er på børsen, så krever de nå høyere avkastning fordi risikoen for å investere i Norge øker. Konsekvensene kan altså bli at det blir vanskeligere å skaffe finansiering for å ansette flere og skape større verdier for fellesskapet. Ser finansministeren at store og raske endringer i skattepolitikken øker den politiske risikoen og gjør det dyrere for arbeidsplasser landet rundt å skaffe finansieringen de trenger? Statsråd Vedum. Jeg er veldig uenig i premisset til spørsmålet fra Asheim. For det første at han framstiller Norge som at det er usikkert land å investere i. Det er særdeles sikkert å investere i Norge. Det er helt trygghet rundt eiendomsrett. Det er politisk stabile rammevilkår. Det er bare å se på nesten alle andre land, så ser du hvor stabilt det er i Norge. Så er det bedriftsbeskatningen. Der har vi jo en videreføring på 22%. Det var et skatteforlik som både Høyre og Senterpartiet og Arbeiderpartiet var en del av, der vi sa 23. Men vi har valgt å ha en lavere bedriftsbeskatning enn det som lå til grunn i skatteforliket. Men så mente regjeringen, med det finansieringsbehovet vi har nå, så var det riktig at kraftsektoren skulle bidra mer til fellesskapet. Det er der den store skatteregningen kom. For hvis ikke så måtte vi enten ha økt oljepengebruken, eller økt skattene for folk flest, eller hatt store velferdskutt. Det har Høyre kritisert i hele høst, men når jeg leser budsjettet til Høyre, så har de gjort akkurat det samme skattegrepet selv. Så derfor så virker kritikken som kommer fra Høyre nå ganske hul. Asheim. President, det er ikke det å ta inn mer skatt fra offentlig eide kraftselskaper Høyre har kritisert. Det vi har kritisert er måten denne regjeringen gjør ting på, og det er jo ikke bare Høyre som gjør det. I oktober så fortalte sjefen for DNB Markets til Dagens Næringsliv at det eneste investorer liker dårligere enn dårlige nyheter er økt usikkerhet. I går så skrev direktøren for Oslo Børs en kronikk i den samme avisen, hvor han ikke tar stilling til for eksempel grunnrenteskatt på oppdrettsnæringen, om den er bra eller dårlig, men at de likevel ser seg forpliktet til å reagere på forhold som kan ha negativ betydning for et velfungerende kapitalmarked i Norge, som han skriver. Oslo Børs mener at mye kunne vært unngått med en tydeligere prosess etter samme form som de har sett ved tidligere endringer i rammevilkårene. Ser finansministeren at prosessen med store endringer i skattesystemet burde blitt gjort på en smidigere måte da, i det minste? Statsråd Vedum. Gode president. Når det gjelder innføring av grunnrente på havbruk, så er det en stor reform. Det er det ingen tvil om at det er, og den har også vært grundig utredet i en egen NOU, som da Senterpartiet og Arbeiderpartiet mente at en del av de forslagene som der måtte innrettes på en annen måte, for det har vært høringsrunde, man så en del av de negative tingene som slo ut. Blant annet ville vi ha et større bunnfradrag, og at lokalsamfunn skulle sitte med mer av inntektene. Så visste jo vi, og jeg som finansminister visste at når jeg la det fram, så kom det til å bli bråk. Uansett på hvilket tidspunkt jeg la det fram. Men vi kunne ikke ha et stort nytt seminar i forkant. Man måtte gjøre det ryddig, ordentlig, ha en grundig saksbehandling i regjeringen. Og så ønsket jeg da å komme med det til offentlighet en uke før budsjettet, nettopp fordi jeg var redd for lekkasjer. For lekkasjer her hadde også mye å si for børsverdien. Derfor så hadde vi en egen pressekonferanse, så det ikke skulle være noen ekstra fare rundt lekkasjer, for å skape ryddighet. Men at det er motstand mot grunnrenteskatten, det er forståelig, for det er en høyere beskatning på noen av de som har hatt aller høyest inntekter, men at det er rett, det er det ingen tvil om. Ja, det var vel 200 mennesker som fikk vite om det likevel da. Men det er altså slik at om 2 uker så legges det frem et skatteutvalg, eller skatteutvalget legger frem sine anbefalinger. De har fått i oppgave å gi anbefalinger om hvordan skattene bør innrettes, vise hvordan ulike endringer kan virke inn på verdiskaping og sysselsetting, og hvilke virkemidler som kan sørge for at fellesskapet får en andel av gevinster som skriver seg fra statlige markedsinngrep. Nå har altså regjeringen innført grunnrenteskatt på havbruk, grunnrenteskatt på vindkraft, høyprisbidrag på vind- og vannkraft, exit-skatt, økt arbeidsgiveravgift, økt formuesskatt, økt utbytteskatt og økt inntektsskatt. Norge har altså med skiftende regjeringer ført en forutsigbar skatte- og næringspolitikk. Skattene våre har aldri vært lavest, men de har vært relativt sett stabile for næringslivet. Dette har regjeringen endret på med sine mange nye og brå skattegrep.
Hva da finansministerens begrunnelse for denne måten å gjøre endringer i skattesystemet på, særlig når han vet at skatteutvalget skal legge frem sin helhetlige anbefaling basert på faglige vurderinger før jul? Statsråd Vedum. Det kan jo være et sånn virkningsfullt retorisk grep å komme med en lang oppramsing, og da er det også viktig at det er riktig det man sier. For eksempel så øker ikke regjeringen inntektsskatten, vi senker inntektsskatten. Det brede flertallet i Norge får lavere skatt neste år enn de har i år, for nettopp at vi mener at det er riktig. Og når det gjelder grunnrente, så er denne kanskje mest omhandlet diskusjonen vi har hatt i Norge. Man har diskutert grunnrenteskatning siden midten av 1800-tallet, fra Henry George, og så har hatt diskusjon på diskusjon, og så hadde man denne brede høringen etter havbruksskatteutvalget. Så det er ikke noen overraskende for noen at det er en diskusjon om grunnrentebeskatning i Norge, og ikke minst etter den prosessen man hadde som Høyre satt i gang. Jeg så også at Høyres tidligere finansminister fra FrP var ute og støttet den store omleggingen som vi nå gjør. Og mitt inntrykk er at også Høyre sier at det er imot. Når det kommer til innstilling og andre ting, så er det sånn, ja, vi er egentlig litt for allikevel. Dette er et riktig grep, og det er viktig at vi gjør den skattereformen nå, at de aller største oppdrettsselskapene skal bidra mer tilbake til fellesskapet.